Jeg heter Eskil, og jeg tenkte å snakke om ekteskapet mitt. Ja, det var et fint ekteskap. Det var ingen som å si. Det fikk meg til å føle meg som den eneste mann i verden. Så ikke på andre menn engang. Mye av grunnen til det var at jeg var lesbisk. Så det var ikke så mange andre menn, men det var veldig mange veninner. Gode veninner, vakre veninner. Jeg pleide å skryte til gutta av at Miss Universe hadde vært i leiligheten min. Jeg pleide ikke å nevne så ofte at da var ikke jeg der. Men jeg ble sammen med den første, eller jeg gifte meg med den første kjæresten min, så det var hun som lærte meg alt jeg kan om sex. Det var hun som lærte meg at damer veldig sjeldent får orgasme. Hun lærte meg om kondomallergi, som fungerer på den måten at hvis damer hopper over en p-pille, så må mannen vente en måned. Menstruasjon, det visste jeg litt om. Men jeg visste ikke så veldig mye om hvordan det blokkerer for seksualliv, men da lærte jeg meg den der velkjente 4-ukers-rytmen med 1 uke av, 3 uker på, 1 uke av, 3 uker på. Og i denne ene uka i måneden hvor mennesker faktisk kan ha sex, så lærte jeg meg alt jeg kan om migrene. Men det var bra. Jeg var fornøyd. Hun skiftet dekk på bilen. Vi hadde mange malerier med nakne damer på veggene. Da til meg, da møtte over skjegna hennes, så hang et maleri som het Den nakne Maja. Stort faresignal over skjegna, men jeg tok ingen hint. Hun likte lesbefilm, Ellen DeGeneres Show og Tanita Dram. Jeg tok ingen hint. Litt av grunnen til at vi var sammen var jo at vi hadde samme smak, men etter hvert så begynte jeg å se en tv-serie som heter Xena the Princess Warrior. Jeg satt og så på det her ræle, og det er jo det verste som er lagd i menneskehistorien. Men i hovedrollen så har du en amazoneaktig lesbisk dame i latexkostyme som går fram og tilbake. Og jeg tok ingen hint. Etter hvert så begynte lesbisk dame å henge ganske mye i leiligheten vår, og hun overnatta til meg i senga mi mens jeg ikke var der. Jeg tok ingen hint. Så fikk jeg en lapp hvor det sto «Jeg er lesbisk og vil skilles». Da begynte jeg å ringe i saken. Så, nå er jeg skilt. Og hun kan leve det livet hun er ment for. Og det er jo bra. Og jeg kan prøve å finne en jente som ikke blør i 3 uker av gangen. Så, jeg var single, desperat og gammel. Så jeg begynte å falle ned over denne trappa som består av sukker, match.com, møteplassen, russianwomansexysexy.com og nå til slutt ned til Tinder. Og Tinder, for dere som ikke vet det, det er et nettsted hvor single mennesker legger ut bilder, og så tar man en vurdering basert på en eller noen få bilder av hvor man passer sammen i livet. Så det er ekstremt overfladisk. Og vi som er der, vi vet at det er overfladisk, vi vet at vi er knallpatetisk, og da har du et miljø av mennesker som vrakter det miljøet de er en del av. Det er ikke så vanlig ellers i samfunnet. Hvis regjeringen var sånn, så ville Erna Solberg sagt «Høyre er ikke interessert i å styre landet. Jeg er bare statsminister for å treffe nye venner.» Men vi sitter på den der og forhåpte oss selv, og blar i bilder, og jeg som er heterokis, blar i bilder av damer. Man skal da tro at jeg blar i bilder av en og en dame. Men det gjør jeg ikke. Det er ofte 2 og 3 på bildene. Og hvis man da får opp 3 damer på et bilde, og det er jo bare en selvfølgelig som er på tidet den kvelden, så nå trykker man på 1 til, og så kommer opp 3 nye. Så er detektivarbeidet for å finne ut av hvem som faktisk gjelder. Og det er mange teorier på hvorfor damer gjør dette her. En av dem kalles brudpikeparadokset. Det handler om at mennesker på et gruppebilde ser vakrere ut enn mennesker fotografert en og en. Og såkalt Spice Girls-effekten. Jeg tror at damer vet et par ting om menn. De vet at vi er lat, og at vi spiller på oddsen. Så når vi får opp 3 damer på et bilde, så gidder vi ikke å bla videre. Vi bare takker 3 svar. Hun fin, 2 av 3. Det er god odds, da tar jeg.
Så, men damer legger i hvert fall bildet ut av ansikt hvis man blar i menn på Tinder eller Snapchat, så vil man få ansikt, ansikt, ansikt. For veldig mange menn føler seg ikke best representert ved hjelp av ansiktet. Med hjelp av helt andre organer. Og det har jo overrasket menneskeheten. For du ser ikke det ofte på byen at folk går i samme bukse som Donald Duck. Du ser ikke ofte på jobbintervjuet når sjefen spør hva er deres beste kvalifikasjoner. Det er ikke mange som tar opp forplantningsorganet og klasker det i bordisken. Men på Tinder og Snapchat så foregår det hele tiden. Og forklaringen ligger kanskje lenger tilbake i historien. Rett etter apestadiet, da gikk vi jo uten klær. Så da var kjønnsorganet en del av førsteinntrykket. Så når en dame da møtte en mann, så kunne hun gå høy, tjekk, mørk. Check. Kjempelem! Check. Og det førte jo til at gutta med kjempelem, de hadde veldig greit. De kunne gå rundt på savannen og plukke mango og banan og dingle med varene, og så fikk de seg hustru. De trengte ikke å gjøre noe mye mer enn det. Mens gutta som ikke var like heldig utstyrt, de såkalte One Inch Wonders, ble nødt til å utvikle andre kvaliteter. Som for eksempel hjerne. Takk. Og den her hjernen, den brukte de til å ta over verden. Og de begynte å lage lover. Og en av lovene sa at vi må gå med klær. Bare, det er jo ganske rart. Vi er faktisk den eneste dyrearten som forbyr hverandre å gå naken. Og det har jo ført til at kjempelem har blitt flyttet lengre bak i beslutningshierarkiet. Så nå er det høy, check, mørk, check. Finner man kanskje ut bor hjemme hos mor. Er gubiss. Liker voldsfilm. Synes at ordspill er den beste humoren. Og før man kommer til om det finnes gode nyheter i buksa eller ikke, så er veldig mange av gutta med kjempelem ute av vurderingen. Og det er jo ikke sikkert de har så mange andre kvaliteter. For de stammer jo fra menn som ikke trengte å utvikle kvaliteter. Så da sitter de jo der og har ikke så mye å holde på med. De har jo mye å holde på med, så de tenker sånn på det. Men det er ikke så lett å klatre i samfunnet. Så da tror jeg mange av dem blir badass. Og dette er min teori for hvorfor damer tiltrekkes av bad boys. Men man kan jo ha en tendens til å se ned på damer som skriver til ukjente menn i fengsel med sånn parfymerte brev. Men det her tror jeg er avanserte vesener som vet hvordan finner honningen. Men for å oppsummere, jeg er fra stenalderen, fra kong Stutlem den Lille tok på seg første bjørnefellen, og sa «This is how we roll». Og helt frem til Tinder og Snapchat, så har kjempelem vært undertrykt. Og det vi ser på Tinder og Snapchat i dag, selv om det ikke ser så veldig bra ut, så er det faktisk en folkereisning. Synes du at ordspilleren er den beste humoren? Ok, takk for meg!